Hei, det her er Unn. Nå ser du på den tredje og siste delen av filmen om hvordan du kan sy en pandaveske. Forrige film sluttet med at jeg sydde sammen det her glidelåspanelet. Nå begynte kanten på ytterstoffet å frynse litt, så jeg har sikksakket den. Det jeg skal gjøre nå er å sy sammen sidepanelet og bunnen og glidelåspanelet i foret. Da legger jeg først et sidepanelstykke rett mot rett på ene siden av glidelåspanelet her. Og som du ser, så fester jeg det bare i foret. Fester det ikke i alle stoffene. Så skal jeg sy fra siden og inn mot glidelåsen, gjennom bare foret. Det er også mulig å legge på et stykke av ytterstoffet, sidepanelet ytterstoffet, og sy gjennom alt. Men da må du huske på å la det være ca. 1 centimeter åpning i begge endene. Hvis ikke så får du problemer når du skal sy på fram- og bakpanelet. Så hvis du velger å sy alt sammen på en gang og sy gjennom alle lagene, så må du altså la det være litt plass i sidene, så du får sydd på andre panelene. Jeg velger å gjøre det sånn som det her, altså at jeg nå syr bare foret sammen først. Da bretter du bare de andre stoffene unna, så begynner du ytterst, og så syr du så langt opp til glidelåsen som du får til. Her har jeg sydd dem sammen. Som du ser, så er det stoppet sømmen ved siden av glidelåsen, så den har jeg ikke sydd over ennå. Så tar jeg bunnen av foret og legger den rett mot rett nederst på ene sidepanelet. Og nå skal jeg sy sammen den, og så skal jeg brette sømmåndet mot bunnen. Og så skal jeg sy en stikning fra rettsiden, sånn som det der. Så skal jeg gjøre det samme på andre siden. Så jeg syr sammen, holder dem rett mot rett og syr sammen. Når jeg har gjort det, så bretter jeg sømmåndet, også den gangen her, mot bunnen, og syr en stikning fra rettsiden av stoffet. Da var det gjort. Så finner jeg fram sidepanelene av ytterstoff, og dem skal jeg nå feste i ytterstoffet og skummet. Nå skal jeg da la foret være utenfor når jeg syr. Og når jeg syr nå etterpå, så skal jeg da igjen fra utsiden og inn mot glidelåsen. Jeg skal ikke sy over glidelåsen ennå. Da ser det sånn ut. Og nå skal jeg sy over glidelåsen. Da klemmer jeg alle lagene sammen her, og så syr jeg fra den ene enden av glidelåsen til den andre. Hvis du hadde sydd over hele her nå, så har du fått et lite problem når du skulle satt på panelet. Da har du ikke hatt noe å gå på i sidene der. Så, hvis du velger å sy gjennom alle lagene, som sagt, fra starten av, så må du la det stå igjen en bit, sånn at du får festet foret.
på ytterstoffet i sidepanelene. Jeg synes jeg har bedre kontroll når jeg gjør det på en måte som jeg har gjort det nå da. Men det er opp til det. Da skal i alle fall ene panelet av fôret på. Da finner jeg midten først. Markerer midten øverst og nederst. Du kan like så godt åpne glidelåsen først som sist. Fordi hvis du glemmer det, og syr igjen begge sidepanelene, så får du ikke vrengt veska di. Her finner jeg midten av glidelåspanelet på fôret da. Så skal jeg også markere midten av bunnen. Nå åpner jeg også glidelåsen i toppen. Før du syr sammen hele veska, så må du åpne glidelåsen i toppen. Ellers så får du ikke til å vrenge den heller. Jeg gjør det nå, fordi da synes jeg det er lettere å feste fôret. Da begynner jeg nederst og øverst. Der jeg satt på markert midten i stad. Da vet jeg at det blir bent. Og så jobber jeg meg ut fra de midtklypene. Og setter masse klyper. Her er det lurt å åpne sømmene, for da blir det litt mindre klumpete når du skal sy. Alltid litt spennende når du nærmer deg hjørnet her, for å se om det går opp. Ja, her passer det perfekt. Jammen gikk det ikke bra på første forsøk her også. Da er den klar til å begynne å sy rundt. Siden fôret er klippet av samme mønsterbiten som ytterstoffet, så er jo de like store. For at fôret skal ligge ekstra pent inni veska, så går det an å sy med litt større sømmene cirka fra midten og ned.
når du syr på plass fôret her nå. Altså du syr med vanlig sømmånd langs buen på toppen, og så øker du litt når du kommer cirka halvveis og ned på bunnen. Det er ikke noe krise hvis du ikke gjør det, men det blir altså da litt finere inni. Her har jeg sydd på den ene delen, og da syr jeg på den andre. Og nå kan du sjekke at glidelåsen er åpen, hvis du ikke har gjort det allerede. Den her fester du på akkurat samme måten som i stad. Her ser du at det ble litt stoff til overs når jeg kom ned til hjørnet. Det fikser du ved å flytte en og en klips, eller du løsner en og en klips oppover, og så flytter du stoffet helt til det jevner seg ut. Her var det bitte litt til overs. Hvis du har skjært ut bitene rett, så skal det passe, så det skal oftest ikke så store justeringer til, altså, for å få det til å stemme. Der har jeg sydd rundt den delen her også. Da skal du begynne på ytterstoffet, og da det første du gjør da, er å feste bunnen. Og den fester du på akkurat samme måte som du festet bunnen i fôret. Her klipser jeg bunnen til det ene sidepanelet. Så skal jeg sy en søm over her nå for å feste den. Og så her også vil jeg da brette sømmene mot bunnen og sy en stikning. Og siden det skinner her, så tar jeg og syr ikke fram og tilbake for å feste trådene. Jeg knyter dem på siden. Da er det bare å gjenta på den andre siden. Der var bunnen på plass, og nå skal jeg begynne å sette på fram- og bakpanelet. Her også begynner jeg med å finne midten av bunnen og midten av glidelåspanelet. Så bretter jeg fram- og bakpanelene og markerer midten av bunnen og midten av toppen. Da skal du feste klypa rundt her også. Øverst og nederst skal matche opp. I tillegg så skal du passe på siden her nå hvis du bruker delt frontpanel. Veska blir jo ekstra fin hvis du klarer å treffe denne nederste delen av frontpanelet, klarer å treffe sømmen, eller overgangen da, mellom sidepanelet og glidelåspanelet. Tingen når du skal huske på når du skal matche her nå, er at du skal treffe 1 centimeter cirka inn fra kanten. For hvis du legger stoffene mot hverandre sånn at den ytterste spissen av det skinnet her nå kommer i overgangen mellom sidepanelet og glidelåspanelet, så blir det ikke rett på utsida. Fordi at du syr jo ikke helt ytterst i kanten, du kommer jo til å sy ca. 1 centimeter inn på stoffet. Der røyk det klype. Det er bra, har mange. Så, hvis du bruker delt frontpanel, så er det altså lurt å begynne
med sidene og toppen og bunnen når du skal feste frem- og bakpanelet. De her firkantringene kan være litt i veien når du skal sy etterpå, så dem kan det være lurt å brette ned. Det er ganske fort gjort å få en brett på stoffene her, hvis du slurver litt når du klipser dem fast her. Så det jeg gjør her, jeg tar en finger inni og så glatter ut stoffene før jeg setter i klype. Når det er så mye skum og sånn, så kjenner du ikke nødvendigvis gjennom stoffene hvis det har brettet seg litt. Og på ytterstoffet, akkurat som på fôret, så blir du sikkert nødt til å justere litt, flytte litt på klypene og glatte ut stoffet etter hvert. Det hjørnet der var jeg veldig heldig med. Men her var det litt mye til overs. Så da må jeg flytte litt på de klypene som er lenger opp. Det blir jo fort litt mye fram og tilbake da, med de klypene, men du får igjen for å være nøye når du vrenger veska. Sånn, da er jeg fornøyd. Og baksiden av frontpanelet smiler også. Da skal du sy rundt hele. Ta det veldig rolig og fjern klips etter hvert. Nå gjentar du på den andre siden.
Da er det veldig viktig at du sjekker at glidelåsene er åpne først. Begge glidelåsene skal være åpne. Du skal få slippe å se det hele en gang til i sneglefart, så nå spoler vi litt. Da var fram- og bakpanel på plass. Nå er det en siste ting du skal gjøre før du vrenger væska, og det er å feste sømmåndet til fôret i sømmåndet til ytterstoffet. Og det gjør du for å hindre at fôret ramler ned i væska etterpå. Og nå skal du da sy sammen sømmånene. Du skal ikke sy innenfor sømmen du har sydd i stad. Du klipser sammen nå, og så skal du sy en søm langs denne buen helt ytterst. Så da er det langs den buen på toppen du skal klipse sammen. Du skal ikke prøve å vrenge ut fôret lenger nedover væska, altså. Sånn, da syr jeg der, og så tar jeg den andre siden etterpå. Hvis du har kommet så langt, så kan du klappe litt for deg selv, altså. Nå er det morsomste igjen her, synes jeg da, og det er å snu væska og se hvordan det ser ut. Tar du hånda gjennom bunnen av lomma, så tar du bare tak i litt væske, og prøver å vrenge den gjennom. Det kan virke litt håpløst i begynnelsen, men du får det til, altså. Bare ta det med ro. Du får jo litt juling under snuoperasjonen, men det blir bra når du bare får dyttet ut sømmene og hjørnene og sånn.
Ganske fornøyd med overgangene der. Ja, litt skjevt på den ene enden, men det får gå. Nå er det ikke mye som gjenstår før veska er ferdig. Det ene er at du skal lukke hølet i lomma, og så skal vi sy hankene og feste dem. Nå skal jeg lukke hullet i bunnen av lomma. Da drar jeg fôret i lomma opp, og bretter kanten 1 centimeter cirka inn. Sett på litt klyper, og så skal jeg sy tvers over. Når du har lukket høl i lomma, så stapper du den bare tilbake ned gjennom glidelåsen. Da er det hankene sin tur. Da begynner jeg med å tegne en strek midt på langsida av hankene. Det neste du skal gjøre da, er å brette begge sidene inn mot den streken og sy. Det viser seg at det skinnet jeg har brukt her, det er litt tjukt, så hvis jeg bretter først inn her nå, og så dobbelt igjen, så blir det litt klumpete nederst. Så det jeg gjør nå, er at jeg tar og klipper av litt på sidene av denne biten som er limt på bak. Det trenger du ikke tenke på hvis du bruker tynne stoff, altså. Det er bare det at det ble litt tjukt akkurat her. Så nå trimmer jeg den sånn at den ikke blir med i den første bretten. Så skal du da brette inn mot langsida, som sagt, og sy nærme streken. Når du kommer ned til ene sida, så snur du og syr opp igjen på andre sida. Og her har jeg gjort det. Og som du ser, så har jeg startet og sluttet sømmen litt nedenfor kortenden. Det jeg oppnår med det, er at jeg får til å svinge på begge kortendene. Og da blir de like på begge endene her, for akkurat den sømmen her kommer til å vises selv når jeg har brettet den en gang til. Siden dette er skinn, så har jeg ikke sydd fram og tilbake for å feste trådene. Jeg tar dem på en nål, og så tar jeg dem til baksida, altså der det er synlig råkant, knyter litt. Og den knuten vil jo ikke vises når jeg nå bretter hankene en gang til, og syr dem sammen. Nå viser jeg jo en måte å lage hanker på en veske her. I sybeskrivelsen til mønsterpakken så er det med forklaring på hvordan du lager hanker på forskjellige måter.
Nå syr jeg langs hele bretten jeg laget der, og da blir de sånn. Og igjen da, så har jeg ikke villet feste tråden med å sy frem og tilbake. Så nå tar jeg og fører tråden ved hjelp av en nål da, til innsiden av bretten, hvor jeg da knyter litt og tar noen sting frem og tilbake for å prøve å feste tråden. Nåla bruker jeg til å hjelpe meg å knyte. Da var begge hankene ferdige. Det eneste som er nå er å sette dem på veska. Det kan du gjøre ved å bruke en søm på tvers. Jeg bruker nitta her. Og nå var det heldigvis litt tynnere da, det nittene skulle gå gjennom, så nå får jeg til å bruke de gullfarger, selv om de ikke har blitt noe lenger siden sist. På hankene så er det jo en fordel at du har samme fargen på begge sidene, for her vil jo faktisk begge sidene vises. Nå kan du sjekke at du ikke snurrer håndtaket før du fester den andre. Da var veska faktisk ferdig. Åh, det er like stas hver gang. Jeg håper du har syntes det har vært greit å se på. Og så håper jeg du kanskje har lyst til å sy din egen pandaveske. Hvis du vil se nærmere på mønsteret, så finner du linker til hvor du kan lese mer om det i beskrivelsen av denne filmen. Det er mulig at det kommer flere filmer med andre versjoner av pandaveske senere. Så bare abonner på kanalen, så får du beskjed hvis det kommer noe nytt. Dette var tredje og siste del av pandaveske-sy-filmen. Del 1 og 2 finner du på kanalen min, og link til symønsteret finner du i videobeskrivelsen.